Skog-Norge. Binde 1-3 av Per Roger Lauritsen. Trebindsverket Skog-Norge inneholder en rekke artikler om livet i de norske skoger, blant annet om trær, dyr, blomster, fugler, insekter og skogbruk. Her får man også forslag til turer i skogen, til fots og til vanns, sommer og vinter. Bøkene går igjennom skogdraktene i alle norske fylker og trekker fram mange detaljer om perler i naturen. Har litteraturliste og register. For å lese mer om boken, klikk linken under.